Hei og velkommen til Cola Perolas første video. Vi har bestemt oss for å lage en vlogg, fordi det er ikke så veldig mye som skjer her i Sør-Afrika. Så det går vel egentlig det samme hver dag, drikke kaffe og gjøre lekser. Nå er vi jo over halvveis i utvekslingsstudentprogrammet, men vi har innsett at vi må få noe til å skje, liksom. Det går det samme hver dag, og vi har lyst til å meddele med dere hva livet vårt går ut på her i Sør-Afrika. Så vi kommer til å legge ut bilder. Han elsker å ta bilder. Han er en god fotograf. Vi kommer til å skrive både på norsk og på engelsk. Han er tysker forresten, så han skjønner ikke en dritt hva jeg sier nå, men det går fint. Og så, vi vet ikke om vi kommer til å poste hver dag, men dere kan bare sjekke og bare gå innom bloggen og se, så kommer vi til å poste innimellom. Yeah, I'm Toby. I'm German, from Berlin actually. And this is Alex, he's the Berg. And yeah, I don't really talk Norwegian, so I need to talk English, I'm sorry. Like Berg and Hvor is man are like the only sentences I know, kind of. And I kind of, I love photography, I guess you already said it. I really enjoy taking pictures and I want to study it later, like go to college and then be a photographer. And I really like longboarding. I don't know if you like ever saw a good longboarder, but it's amazing, you know, like they're dancing and stuff like this. It's cool. I'm 17 years old. And yeah. Hey, you're 17 now. Oh, yeah. I forgot. I just had birthday like 2 weeks ago. So. Bursdag 2 uker siden, si grattis. Grattis. Han er 17 år og lever den amerikanske drømmen. We had like a big party in Brooklyn, South Dakota. Er det går i? Ja, det er masse festing her i Brooklyn, så. Like, it was crazy action. Helt sykt. Yeah, it was crazy, ja. It was. Men vi skal i hvert fall holde dere oppdatert på hvordan vi har det, og hva vi gjør i hverdagen. Det er vel ikke så veldig mye, men vi prøver å gjøre det beste ut av det. Right? Yeah. Han er enig. Yeah. And I don't know, you know, like if I could actually like go here and make graffiti, I would like make Berg, because I think Berg is really cool. Han elsker det ordet. Ja, det er flott. Like it would be funny because nobody would understand it except of us two, so we would have like, it would be cool. That's right. It would be cool, but this is South Dakota. So. Yeah, right, but here nobody is doing graffiti, so we can't do it either. Because then we get caught and we get screwed. Yeah, and they'll send us back home. And yeah, that would suck. Bad. Ja, det ville suge oss. Så vi, ikke noe graffiti her. Det går ikke bra. It sucks. Ja, men som han sa, han heter Tobias Schafrat. Si. Jeg er Alexander Stenhjem, tidligere blogger av Wasabi-bloggen. Fordi, ja, han har hørt om det, han har sett det. You like that blog, right? I liked it, I loved it. It was like amazing. It was really good. Utrolig bra blogg, for det sånn. Ja, fin blogg. Men nå skal vi slutte å tulle. Skal vi skru av? Skal vi turn it off? Yeah. Okay. Vår første post. Repost. Vi skal holde dere oppdatert. Ha det bra. Repost soon again. Cola Perola.